mens tidens ende nærmer seg. Et herlig håp meg gleder her, hvor skjønt det lyser på min vei, at min kjære frelser skal komme nå. Nå skjer som Bibelen har sagt, og klart forteller dette meg, at det løfte som han ga oss står ved makt. Han kommer snart, meget snart, med glede vi hans nare gjenkomst venter. Og om det blir ved midnatt eller dag, så vet vi at han kommer snart. De som i Kristus døde her, fra gravens mull stå frem. De skue får sin frelser kjær, når de herliggjort blir hentet til sitt hjem. Han kommer snart, han kommer meget snart, med glede vi hans nare gjenkomst venter. Og om det blir ved midnatt eller dag, så vet vi at han kommer snart. Og de som lever her i tro, på Herrens bud, og evig skal vi sammen bo, der i stråle glansen hjemme hos vår Gud. Han kommer snart, han kommer meget snart, med glede vi hans nare gjenkomst venter. Og om det blir ved midnatt eller dag,